Ja, velkommen til dette programmet, som har titlen «Den jødiske menighet i en profetisk parallell». Og før vi starter, så vil vi ha en bønn sammen. Ja, vår far, du som er i himmelen, vi takker deg for at vi kan gå gjennom dette programmet nå, og at vi kan lære litt av historien, og sånn at vi kan gjennom den jødiske historien kan forstå litt av hvordan menigheten er i dag, fordi vi ser at historien vil gjenta seg. Vi ber om din velsignelse over stund i Jesu navn. Amen. Det er egentlig et ganske interessant emne, og betydningsfullt emne, om den jødiske menighet, en profetisk parallell. Og vi skal se om vi kan finne noen paralleller nå mellom den jødiske menighet og dagens menighet. Vi har vår første tekst i Esaias 42, 24. Hvem overga Jakob til å plyndres og Israel til røvere? Var det ikke Herren, han som vi har syndet imot? Fordi, altså Israel, ville ikke vandre på hans veier, de var ikke lydige mot hans lover. Her ser vi dette var Esaias' vitnesbyrd om Israel. Så har vi Hoseas. Jeg fant Israel som druer i ødemarken. Jeg så deres fedre som førstegrøden på fikentreets første gangen det bærer frukt. Men de kom til Baal Peor og innvidde seg til skammen. De ble avskyelige, like den de elsket. Og så skal vi se på Moses. Vi går gjennom vitnesbyrd fra forskjellige mennesker som har skrevet disse forskjellige bøkene i Bibelen. Og Moses, han var jo sammen med Israels folk i lang tid, ikke minst i 40 år i ørkenen. Så skriver han, gjenstridige har dere vært mot Herren, så lenge jeg har kjent dere. Og Nehemias, han skriver, men de ble gjenstridige og satte seg opp imot deg, og kastet din lov bak sin rygg. De drepte dine profeter, som vitnet for dem, og ville føre dem tilbake til deg. Og de gjorde seg skyldige i store bespottelser. Da ga du dem i deres fienders hånd. Og vi kjenner denne historien, hvordan Israels folk, hvordan de sa til Herren at vi vil følge deg hele veien, vi vil gjøre som du sier. Og så var det ikke lenge etterpå, så gikk de bort ifra Herren, og begynte å ta efter skikkene fra nabofolket, og de klaget til Herren, og de var gjenstridige, og kastet hans lov bak sin rygg, som det står her. David, han hadde også litt befaring med Israels folk, og han skriver blant annet dette i salmene. Det 106. salme, 35. og 36. vers. De blandet seg med hedninger og lærte deres gjerninger, og de tjente deres avguder, og disse ble en snare for dem. Og det ser vi mange ganger i historien, at Israels folk, de begynte å tilbe Baal og Astarte og avguder, og det ble en snare for dem. Ikke minst når Israels folk giftet seg med mennesker som hadde en annen tro, så fikk dette innflytelse på dem. Vi ser dette blant annet med Akab og Jezabel og mange eksempler i Bibelen. Vi tar med et sitat til fra David. De satt i mørke og i dødsskygge, bundet i elendighet og jern, fordi de hadde vært gjenstridige mot Guds ord og foraktet den høyestes råd. Og du vet, når vi ikke følger og er interessert i å følge Guds råd, så blir det våre egne råd, eller verdens råd, som vi følger. Og sånn var det med Israel. Når de gjorde det, så gikk det galt. Jesajas, han skriver også, men de var gjenstridige og gjorde hans hellige ånd sorg. Da skiftet han hu og ble deres fiende.
han selv stred imot dem. Jeremias skriver, men dette folk har et trossig og gjenstridig herre, hjerte, unnskyld, vi gjentar det, men dette folk har et trossig og gjenstridig hjerte, de har veket fra ham, altså fra Herren, og er gått bort. Det er ganske sterke beskrivelser av Israel som vi går gjennom her, og ikke minst av Jeremias som sier at de er et trossig, og de har et trossig og gjenstridig hjerte, og de har veket bort ifra Herren. Og vi vet hvordan det gikk med Israel, da Jeremias prøvde å snakke til dem, og prøvde å la dem forstå at de hadde veket bort ifra Herren, men de ville ikke høre, og så kom Babylon og tok dem til fange, fordi de representerte ikke Jesus, de representerte ikke Gud, slik som de skulle, enda de hadde stort lys, større lys enn alle andre nasjoner rundt omkring dem, om hva som var Herrens vilje. Esekiel skriver, «Og Herrens ord kom til meg, og det lød så, menneskesønn, du bor midt iblant den gjenstridige ett, som har øyne å se med, men ikke ser, og ører å høre med, men ikke hører, for en gjenstridig ett er de.» Israels folk, de hadde hørt hva som var rett, og de hadde sett hva som var rett, men de var ikke villige til å følge det. De var villige til å følge sin egen vei. Paulus skriver, men dem som er gjenstridige og ulydige mot sannheten, er lydige mot urettferdigheten. Dem skal times vrede og harme. Og han skriver videre, denne Paulus, men da jødene så folkehopen, ble de fulle av nidkjærhet og motsa det som ble sagt av Paulus. Ja, motsa og spottet. Da tok Paulus og Barnabas til ord og sa til dem rent ut, det var nødvendig at Guds ord ble først talt til dere. Men siden dere støter fra dere og ikke vil akte dere verdige til det evige liv, så vender vi oss nå til hedningene. Så Paulus, han tok et klart oppgjør med jødene her, fordi at de begynte å motsi han og spotte han. Og derfor så sa han det rett ut av dem at det var riktig at dere fikk sjansen først, men siden dere nå ikke vil ta imot dette budskapet om frelsen i Jesus Kristus, og det håpet som vi har, så vender vi oss nå til hedningene. Jesu disipler, de sa på pinsefestens dag til jødene, så skal da hele Israels hus vite, for visst, at Gud har gjort ham både til Herre og til Messias, denne Jesus som dere korsfestet. Men da de hørte dette, stakk det dem i hjertet, og de sa til Peter og de andre apostlene, hva skal vi gjøre, brødre? Så Peter og apostlene, de sa det klart til Israels folk, at det var dere som korsfestet Jesus, det var dere som ropte alle, korsfestet ham, alle som var der, og det var prestene som oppegget folket til å ta dette valget. Og Jesus, han hadde også et vitnesbyrd om Israels folk. Og han sier det slik, i, jeg tror det er i Matteus evangelium, det 21. kapittelet, vi skal komme tilbake til det. Men han sier, hør en lignelse. En husbond plantet et vingård og satte opp et gjerde omkring den, gravde ut en vinpress i den og bygde et vakttårn. Så leide han den ut til noen vingårdsmenn og dro utenlands. Da det led mot frukttiden, sendte han sine tjenere til vingårdsmennene for å ta imot den frukten han skulle ha. Men vingårdsmennene grep hans tjenere. En slo de, en drepte de, en steinet de. Han sendte da ut andre tjenere, flere enn de første, men de gjorde på samme måte med dem. Til slutt sendte han sin sønn til dem og sa, de vil nok vise aktelse for min sønn. Men da vingårdsmennene så sønnen, sa de seg imellom, dette er arvingen. Kom, la oss slå ham ihjel, så kan vi overta arven hans. Og de grep ham, kastet ham ut av vingården og slo ham ihjel. Når vingårdens herre kommer, hva skal han da gjøre med disse vingårdsmennene? De sier til ham, han skal brått ødelegge disse onde menn, og vingårdene skal han leie ut til andre vingårdsmenn som gir ham frukten i rett tid.
Da sa Jesus til dem, har dere aldri lest i skriftene, steinen som bygningsmennene forkastet, den er blitt hjørnestein. Av Herren er dette gjort, og underfullt er det i våre øyne. Derfor sier jeg dere, Guds rike skal bli tatt fra dere, og bli gitt til et folk som bærer dets frukter. Og den som faller på denne steinen skal knuses, men den som steinen faller på, skal den smuldre til støv. Og da ypperste presten og fariseerne hørte hans lignelser, skjønte de at han talte om dem. Dette var et veldig klart vitnesbyrd og en fin illustrasjon av Jesus. Og han tok denne konklusjonen at fordi dere ikke har båret åndens frukter i deres liv, så kan dere ikke representere meg, og da vil jeg gi mitt rike til et folk som bærer dets frukter. Og sånn har det alltid vært. Hvis de som har hatt kunnskapen fra Guds ord, og ikke fulgte, og ikke gitt dette lys til andre, så kommer Gud til å velge andre til å gjøre den oppgaven. Jesus, han sa også, da like før han ble plaget og hengt på korset og døde der, så da han sto på denne høyden og så utover Jerusalem, så sa han, Jerusalem, Jerusalem, du som slår ihjel profetene og steiner dem som er sendt til deg, hvor ofte jeg ville samle dine barn, liksom en høne samler sine kyllinger under sine vinger, men dere ville ikke. Israels folk fikk en klar fordel. De hørte, de var de som hørte mest om Gud. De hadde de som hadde de største erfaringene til å ha nært kjennskap til Gud. Og Jesus ønsket å bruke dem som et lys i verden, men de var ikke villige til å følge ham. Og så sier denne Ellen White, som vi har en del sitater fra her, som forteller litt mer om den parallellen som er mellom Israel i det gamle testamentet og det åndelige Israel i det nye testamentet. De som holder Guds bud og har Jesu tro, de som følger Jesus hele veien. Så sier denne Ellen White, Jerusalem er et bilde på hva menigheten vil bli dersom den avslår å vandre i det lyset som Gud har gitt dem. Ved å forkaste Guds advarsler i dag, gjentar Guds folk Jerusalems synder. Så her ser du igjen at Israel, de hadde fått et lys som de skulle gi til verden. De avslo det, og sånn vil det også være med det moderne Israel, som har fått så stort lys, men som heller ikke har brukt anledningen de har fått til å gi det til verden. Vi vet, som vi har sett av disse forskjellige uttalelsene fra disse bibelske skribentene, som har forskjellige bøker i Bibelen, som beskriver hvordan Israel var et gjenstridig folk, og hvordan de dyrket Baal og Astarte og avguder og sånn. Og de tok etter verdens skikker, de som var rundt dem, nabofolket. Og vi husker på Akabs tid, så var det et stort frafall. Akab giftet seg med Jezabel, og de dyrket Baal og Astarte. Og så sendte Gud profeten Elias. Og han gikk rett inn til kongen og sa at det kommer ikke til å regne på 3,5 år nå, på grunn av at dere har forlatt Herren. Og det store frafallet som er i Israel. Og slik ble det. Det regnet ikke på 3,5 år, og alt tørket ut, og så kom det til en oppgjør på Karmelfjellet. Og der skulle de Baals-profetene skulle lage et alter, og Elias skulle lage et alter, og den guden som antente dette offeret som var på dette alteret, den var den rette guden. Så prøvde disse Baals-profetene å rope til Baal at han skulle sende ild, men det kom ikke noe ild. Og så var det Elias' tur, og han hadde en kort bønn til Herren, om at Herren måtte vise sin godhet og nåde og sin allmakt ved å antenne dette offeret, og han hadde ikke før sagt amen, så falt Herrens ild og fortærte brennofferet og veden, steinene og jorden,
og den slikket opp vannet i grøften. Og da falt folket på kne, og så sa de, Herren er Gud, Herren er Gud. De hadde da sett dette med sine egne øyne. Alle de som var der på Karmelfjellet, hvordan Gud grep inn på en mektig måte. Og slik vil det også, dette er en parallell til det oppgjøret som vil være i den siste tiden. Det vil være som dette slaget på Harmageddon, på slaktefjellet. Hvor det vil være en åndelig krig. Det vil være en fysisk krig også den siste tiden, men det vil også være en åndelig krig. Fordi Bibelen sier at enten så vil du ha klær på, eller så vil du være naken. Og naken er et bilde på synd, og klærne er et bilde på Jesu rettferdighetskledning. Så det er enten så er du på Guds side, eller så er du ikke på Guds side. Og derfor så må vi i denne tiden, vi må lære av denne historien, at vi må ta et klart standpunkt for Herren. For hvis ikke, så vil sluttresultatet bli helt forferdelig. Jeremias, han ble også sendt til folket. Vi har også hørt en uttalelse om han, hva han sa om Israel. Men vi skal si litt til. For han ble sendt til å advare folket, Israels folk i sitt frafall, at de måtte komme tilbake til Gud og vende seg bort fra det gale. Og så står det her i Jeremias 2,13. For to onde ting har mitt folk gjort. Meg har de forlatt, kilden med det levende vann, og de har hogd seg ut brønner, sprukne brønner, som ikke holder vann. Og i Jeremias 2,18, like etterpå, så sier han, hvorfor tar du veien til Egypt for å drikke av Sikors vann? Eller hvorfor tar du veien til Assyria for å drikke vann av elven? Og sånn er det også, akkurat som de gikk for å hente råd og veiledning og hjelp hos nabofolkene, i stedet for å hente veiledning og hjelp fra Gud, så vil det moderne Israel i dag, de vil også gå den samme veien. Og det ser vi i dag, hvordan de søker støtte hos stat og kommune og fagforeninger og økumenikk og alt det som vi ser foregår i dag blant de som bekjenner seg til å være Guds folk. Jeremias, han fortsetter i neste vers. Din egen ondskap skal tukte deg, Israel. Dine frafall skal straffe deg. Kjenn derfor å innse at det er ondt og bittert at du har forlatt Herren din Gud, og at du ikke har frykt for meg, sier Herren, herskarenes Gud. For helt fra den eldste tid brøt du ditt åk og rev av dine bånd. Du sa, jeg vil ikke trelle lenger. Og på hver høy ås og under hvert grønt tre la du deg ned som horkvinnen. Så Israel blir betraktet som en horkvinne. Ikke, ja, det var fysisk hor, men det var også åndelig hor. De fulgte ikke Guds vei, men de fulgte sin egen vei og den innflytelsen de fikk fra nabolandene. Jeremias sier videre i Jeremias 4,1, hvis du vil vende tilbake Israel, sier Herren, så vend om til meg. Hvis du vil ta dine avskyelige avguder bort fra mitt ansikt, da skal du ikke flakke omkring. Jeremias, fordi han ga dette budskapet, så det var ikke noe positivt budskap i den forstand. Folk vil helst høre noe godt om seg selv. Men Jeremias ble sendt av Herren for å advare mennesker mot det frafallet som de var i på den tiden, og at de måtte komme tilbake til Herren. Da ville Herren beskytte dem og hjelpe dem, hvis ikke så ville det gå dem ille. Og på grunn av at Jeremias var trofast og ga dette budskapet, så ble han kastet i en brønn. Han ble satt i gapestokken, og han ble satt i fengsel, og han ble plaget på mange forskjellige måter. Og så skal vi lære noe av denne historien da, fordi det er historien som gjentar seg. Og derfor så skriver denne Ellen White slik, jeg har blitt vist at verdens ånd hurtig gjennomsyrer menigheten. Dere følger de samme stier som det gamle Israel.
Det at dere nekter å følge lyset vil stille dere i en mer ufordelaktig posisjon enn jødene som Kristus uttalte et ve over. Oi, det var en sterk uttalelse. Men det står, vi leste her at det at dere nekter å følge lyset vil stille dere i en mer ufordelaktig posisjon enn det som jødene var i. Fordi i dag har vi enda mer kunnskap. I dag har vi enda mer lys fra Guds ord. Vi har hele Guds ord, både det gamle og nye testamentet. Alle mennesker kan ha en bibel og lese i den. Mulighetene er til å se Guds vei. Den muligheten er meget stor. Det gamle Israels synd bestod i ringeakt for Guds åpenbarte vilje, og i at de fulgte sine egne veier etter deres egne vanhellige hjertes ledelse. Det moderne Israel følger raskt i deres fotspor, og Herrens mishag hviler sikkert over dem. Enda vi har hele historien om Israel, enda vi har hele alt kunnskapen fra Jesus i det nye testamentet, så står vi her at det moderne Israel følger raskt i det frafallet som Israel hadde på den tiden. Vi skulle tro at vi skulle lære noe ut av denne historien, men det ser ut for at man bryr seg ikke noe, så mye med det. Man har det så godt at man trenger liksom ikke Gud. Man klarer seg godt allikevel. Og så tenker man ikke på at det er Gud som har skapt oss. Det er han som har opprettholdt oss. Jesus har gjort alt for at vi skal få evig liv og et fremtid og et håp. Og så bryr vi oss ikke om Jesus. Bryr vi oss ikke om frelsens vei. Vi bryr oss ikke om å takke Jesus for alt det han gjør for oss og har gjort for oss. Det moderne Israel er på rask vei tilbake til sånn som det var i Israel og enda verre. I dag opplever vi en ny teologisk forkynnelse som ikke fører fram til frelse. Det er meget alvorlig. En lettvint frelsesforkynnelse. Hvor liksom, Jesus han har gjort alt. Ja, han har gjort alt for å frelse oss. Men han vil også at vi skal følge i hans fotspor. Hvis vi har tatt imot han i vårt liv og i vårt hjerte, så vil vi få den hellige ånd som styrker i vårt liv til også å representere han i karakter i det daglige livet. I dag ser vi til og med Ignatius Loyolas åndelige øvelser, spiritual formation, også kommer inn i menigheten. Vi ser også at menigheten går sammen med de andre kirkesamfunnene i et økumenisk spill. Og vi vet at det er den katolske kirke som står bak. I dag ser vi også at våre institusjoner, de bindes til stat og kommune og fagforeninger. Som gjør at vi er ikke frie lenger. Vi er under deres lovverk. Vi er under deres krav. Men vi skulle fri oss fra alle byrder, alle bånd, for å være frie i Herren og følge det som Gud har satt opp for oss. Det er denne boken, dette manuset, denne blueprinten, som vi burde følge. Vi ser i dag enda hele Bibelen, helt ifra starten, fra skapelsen til den siste boken, så ser vi at Bibelen løfter opp sabbaten, den syvende dag, som hviledag. Og blant Guds folk, som mener de holder Guds bud, så ser vi at sabbaten blir ringeaktet. Den blir ikke hellig. De prater om alt mulig annet, og som jeg har også sagt, så blir det også en mange ganger en ny teologisk forkynnelse man hører. Vi ser også at det til og med tiendepengene som skulle gå til evangelisk arbeid, direkte til evangelisk arbeid, de blir brukt til aksjespekulasjon. Fordi de tror at de skal vinne mye penger på det. Og det er jo veldig alvorlig at de bruker tiendepengene som er Guds penger til aksjespekulasjon.
Det er stort frafall. Og vi ser hvordan verdens innflytelse med pop og rockmusikk og drama og teater kommer inn i kirken. Og vi ser også kanskje spesielt kvinnene som pynter seg overdådig med leppestift og øyensverte og lange øyenvipper og ringer i nesa kanskje og øredobler og perlekjeder og masse utsmykninger og ser riktig så galante ut. Men Bibelen snakker om at det er den indre skjønnhet i harmoni med Kristus. Og som skal gjenspeile seg i vårt liv, i vår karakter, som skal være den skjønnheten som vi skal vise for verden. Gud har skapt oss så fint at vi må være fornøyd med sånn som vi er. Og så, vi ser også dessverre mer og mer skilsmisse og gjengifte, som er en tragedie. Det ødelegger familien som er Gud hadde skapt til å kunne være byggestenen i hele samfunnet. Den blir ødelagt. Det er djevelens plan å ødelegge familien, splitte opp, slik at man ikke får den harmonien hjemme som man skal ha. Ellen White, hun skriver slik: avstand mellom Kristus og hans folk blir stadig større, mens avstand mellom Guds folk og verden blir stadig mindre. Forskjellen mellom Guds bekjennende folk og verden er nesten borte. Lik det gamle Israel, så følger de etter de vederstyggelighetene som finnes i nasjonene rundt dem. Det er et ganske trist bilde man hører her. Men det er et faktum. De som bekjenner seg til Guds folk, de blir mer og mer lik verden. Til de som skryter av deres lys, men som ikke vandrer i det, sier Kristus. Men jeg sier dere, det skal gå Tyrus og Sidon bedre på dommens dag enn for dere. Og du, Kapernaum, som er opphøyd til himmelen, skal bli brakt ned til helvete eller dødsrike. For dersom de mektige gjerningene som ble gjort hos deg hadde vært gjort i Sodoma, ville den blitt stående til denne dag. Men jeg sier dere at det skal bli lettere for Sodomas land på dommens dag enn for deg. Og jeg er selv syvendags adventist. Og jeg tror at det som de egentlig skal stå for, det har sitt fundamentet i Guds ord. Men vi ser i dag at det er som Bibelen sier, det blir et stort frafall. De gjentar Israels synder. De går etter verden og blir mer lik verden. Og fjerner seg mer fra Guds klare veiledning. De har hatt stort lys. Hva privilegier angår. Men de har ikke holdt dette lyset oppe slik som de skulle. Og det vil få store konsekvenser. Vi vet jo utifra Guds ord, vi har jo hatt program dette om Laodikea, den siste menigheten, som tror de er rike, men de er fattige og blinde og nakne. Og Gud vil spy dem ut av sin munn slik som de er. De må komme tilbake til Gud. De må erkjenne sin synd spesifikt. Sånn som David gjorde. Han bekjente sin synd spesifikt. Han angret i støv og aske, og han fikk tilgivelse. Vi må vende oss bort ifra synden. Det er omvendelse. Det er ikke bare å få tilgivelse, men det er at vi også får styrke til å vende oss bort ifra synden. Og leve i harmoni med Guds vilje. Jødenes vantro og ulydighet satte ikke Guds formål til side, for et nytt Israel ble podet inn i det gamle oliventre. Synagogene var lukket for apostlene, men private hus ble åpnet for deres bruk, og hedningens offentlige bygninger ble også brukt til å forkynne Guds ord.
Så her ser du et skifte. Nå at apostlene som var Jesu apostler, de ble ikke akseptert av lederne i Israel. Og de, men private hjem, husmøter og offentlige møter fra andre hedninger, hva du skal si, de åpnet seg for dem, så de kunne bruke det. Jeg har også erfart dette i mitt liv. Sanhedrin, det jødiske rådet, hadde forkastet Kristi budskap. Derfor forlot Jesus Jerusalem, prestene, tempelet, de religiøse lederne og folket som hadde blitt opplært i loven, og vendte seg til en annen klasse for å forkynne sitt budskap og velge ut de som skulle bære ut evangeliet til alle nasjoner. Liksom lys og menneskers liv ble forkastet av de kirkelige autoriteter på Kristi tid, slik har det også blitt forkastet av hver eneste etterfølgende generasjon. Og det er interessant å se at Jesus, han valgte noen enkle mennesker, fiskere, de som ikke hadde så stor utdannelse, kanskje. Og så vendte han seg til hedningene, apostlene også vendte seg til hedningene og snakket med dem. Jesus snakket jo om denne samaritanske kvinnen, og da hun skjønte at det var Messias, så gikk hun i byen, og så ga dette budskapet til byen. Hele byen kom i tro på Jesus, på grunn av denne kvinnen. Så det var Israels folk som skulle bære evangeliet ut til verden, men fordi de avslo dette tilbudet, de korsfestet Jesus, så vendte Jesus seg til de som var villige til å ta imot budskapet og gi det til andre. De kirkelige autoritetene som trodde de hadde lyset, de kunne fortsette med sitt budskap. Men Gud så at det var disse enkle menneskene. De hadde ikke noe å skryte av. De hadde ikke noe kunnskap, og de satte ikke sin lit til sin kunnskap. Men de satte sin lit til Herren. Og det er interessant, jeg har jo henvist til denne Hans Nielsen Hauge, som reiste rundt og hadde husmøter. Det var det vi leste her, at disiplene de måtte ha husmøter. Og så var det med denne Hans Nielsen Hauge. Men han fikk ikke lov av husmøter, for det var presten som skulle forkynne. Han hadde ikke fått tillatelse til presten. Og så ble han fengslet. Og sånn vil det bli i den tiden som ligger foran oss. Det vil bli vanskelig. Og vi må kanskje ha mer husmøter. Og til og med det kommer til å bli vanskelig. Ofte blir de som følger i reformasjonens fotspor tvunget til å forlate den menigheten som de elsker, for å kunne forkynne den enkle lærdom fra Guds ord. Og de blir tvunget til å forlate menigheten til sine fedre, slik at de kan være lydige. Så hvis vi ikke kan ha frihet til å forkynne Guds ord klart, og stå klart fram med Bibelens sannheter i vår menighet, og det blir bare trøbbel, ja, så får vi prøve å finne oss et nytt beite og forkynne det til de som er villige til å høre på. Og da er det som det står her, noen de blir tvunget til å forlate sin menighet for å være lydige mot Gud, for i åpenhet å følge det som de har sett i Guds ord. Alle de store begivenheter og høytidelige hendelser i Det gamle testamentet har blitt og blir gjentatt i menigheten i disse dager. Enhver av de tidligere profetene snakket mindre for sin egen tid enn for vår tid, slik at deres profetier gjelder oss. Her ser vi det. Det er historien som gjentar seg, og derfor så er de lærdommene som vi kan trekke fra det gamle Israel, det vil vi se, det kommer igjen i den siste tiden. Det enkle og klare vitnesbyrd må leve i menigheten.
Hvis ikke vil Guds forbannelse hvile over Guds folk på grunn av deres synder. Gud holder sitt folk som et legeme ansvarlig for syndene som eksisterer i individer iblant dem. Om menighetens leder forsømmer og grundig leter frem syndene som vekker Guds mishag over legeme, blir de selv ansvarlige for disse syndene. Ja, vi ser jo dette veldig klart. Da Israels folk de skulle innta Ai, så tapte de fordi at Akan, han hadde tatt noe av det bannlyste godset som de ikke skulle ha. Og da måtte Moses, han måtte lete frem disse syndene, hvem som var syndere. Han måtte lete det frem og finne ut hvem det egentlig var. Og så fant de til slutt fram at det var Akan som hadde tatt av det bannlyste godset. Og de tok et oppgjør med synden og med han som hadde gjort dette. Og slik er det også viktig i dag. Det er, vi har vært gjennom en del av det frafallet som er i menigheten i dag, men lista kan bli mye større og lengre. Men vi ser at menighetens ledere, de forsømmer å lete opp disse syndene. De bryr seg liksom ikke så mye. Det går nok bra allikevel, tror de. Denne Ellen White, hun sier videre, «Jeg har blitt vist at Gud her illustrerer hvordan han ser på synd blant disse som bekjenner seg til å være hans lovlydige folk. Han vil lære sitt folk at ulydighet og synd i aller høyeste grad virker sårende på ham, og må ikke tas lett på. Han viser oss at når hans folk blir grepet i synd, skulle de øyeblikkelig ta mål av seg til å legge vekk den synden, slik at hans frede ikke vil hvile over dem alle. Og jeg vet at det er mange, flere enn meg, som har påpekt det store frafallet innenfor min menighet. Og det samme foregår i alle menigheter. Det er et stort frafall fra Guds klare retningslinjer. Og det er en oppfordring her at det er prestene og de som leder, de skulle øyeblikkelig ta mål av seg og legge vekk den synden. De skulle finne ut hva det er, og så løfte det fram i lyset og ta et oppgjør med denne synden. Og be Gud om tilgivelse, om nåde til å leve slik at de kan være hans rette talere. Men hvis folkets synder blir forbigått av de ansvarlige posisjoner, vil hans vrede være over dem, og Guds folk som et legeme vil bli holdt ansvarlig for disse syndene. Ja, jeg har inntrykk av at de som er ledere i kirken i dag, de tror at nei, vi er Guds folk, og han er så nådig mot oss, og han vil nok hjelpe sitt folk igjennom så det vil gå bra. Men har vi ikke lært av hele Israels historie, hvordan de ble straffet av Gud fordi de ikke var hans folk, fordi de vek av fra det lyset de hadde fått. Og sånn vil det også bli med oss i dag. Hvis vi viker av fra Guds vei og ikke følger Guds lys, så vil vi måtte ta straffen. Vi må ta konsekvensene. Akkurat som David, da han hadde syndet mot Batseba og erkjent sin synd, så fikk han tilgivelse, og han fikk fred i hjertet. Men han måtte også ta konsekvensene, og de var store. Så sier denne Ellen White, når en menighet beviser sin troløshet overfor Herrens arbeid, uansett sin tidligere stilling og sitt høye og hellige kall, kan Herren ikke lenger arbeide gjennom dem. Andre blir da valgt til å bære det viktige ansvaret. Så det er ikke så sikkert at det liksom at det fordi om vi har sett lyset, så vil nok Gud bruke oss hele veien. Selv om vi har litt frafall og litt synd og sånn, så vil liksom nåden dekke over dette. Men sånn er det ikke. Hvis ikke vi er hans sanne representanter, så vil andre bli valgt til å føre denne sannheten frem.
Ellen White, hun skriver det slik. La meg fortelle deg at Herren vil arbeide i dette siste verk på en måte som er svært ulikt det vante, og på en måte som vil stå i kontrast til all menneskelig planlegging. Gud vil benytte måter og midler hvor man kan forstå at han tar tømmene i sine egne hender. Arbeiderne vil bli overrasket over de enkle midlene som han vil bruke for å avslutte sitt verk i rettferdighet. Ja, det burde være litt å tenke på for de som er ledere, og som lar dette frafallet få lov å bare gli ut. At Gud, han kommer til å ta sakene og tømmene i sine egne hender. Han kommer til å bruke de som han ser han kan bruke, for å avslutte sitt verk. Det er ikke menneskelig planlegging som vil bli tatt hensyn til lenger da. Menneskelig planlegging, som ikke er i harmoni med Guds planlegging. Så derfor så er det viktig for oss at vi forstår at Gud ser alt hva som foregår nå. Og han vil ha et folk som kan representere seg. Det leser vi om hele i Åpenbaringsbokens 14. kapittel. Om disse som får Guds seil. De følger Jesus hele veien. De er uten lyte. De bærer en karakter som er en Kristus-lik karakter. De kan representere Jesus på en fantastisk fin måte. Fordi den hellige ånd virker i dem til å gjøre det som er rett. Og så skal vi ta det siste sitatet her. Vi føler det som om vi må tilhøre en organisasjon hvis vi skal kunne utrette noe godt. Men døperen Johannes arbeidet ikke etter en slik plan. Hans misjon var å forberede veien for Messias ved sitt gudgitte budskap. Og under veiledning av den hellige ånd utførte han det arbeidet som ble gitt ham, uten å tilkalle hjelp fra hverken prest eller rabbi. Så det er jo veldig oppmuntrende. Fordi at noen ganger så blir vi fortalt at nei, du må ikke gjøre sånn. Og du må ikke si sånn. Du må gå til ledelsen først for å bli akseptert av det du skal gjøre og se om det er i harmoni med deres plan. Men døperen Johannes, han var liksom den andre Elias. Han ble kalt av Gud til å gjøre denne oppgaven. Og han gjorde det uten å spørre om presten, eller prosten, eller biskoppen, eller de religiøse lederne. Det var Gud som kalte han til tjeneste. Og Gud, han kaller deg også til tjeneste. Han kaller meg til tjeneste. Og når han kaller oss til tjeneste, så kan vi bare gå ut. Og han har kalt oss til tjeneste. Fordi Jesus sier i bergprekenen, eller like før han for opp til himmelen, så sa han, meg er gitt all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut. På min befaling. Gå ut og forkynn dette budskapet. Og jeg skal være med deg alle dager inntil verdens ende. Må Gud hjelpe deg og meg. At vi må frigjøre oss under Guds ånds ledelse og samarbeide med de vi kan samarbeide, som er interessert i å følge Guds vei helt og fullt. Vi avslutter med bønnen. Vår far, du som er i himmelen, vi ser at historien gjentar seg. Israels frafall vil gjentas og gjentas i denne tiden. Og akkurat som du brukte dine menn og kvinner opp igjennom, som du kalte på en mektig måte til å stå fram og advare og rettlede, så vil du også kalle menn og kvinner i dag til å advare og rettlede, og gi det siste nådens og advarselsbudskapet til verden. Må du hjelpe oss, at vi kunne frigjøre oss i deg, at vi må legge bort, frigjøre oss fra alle bånd som binder oss, slik at vi kan bli mektige redskaper i din hånd. Så vi overlater våre liv i dine hender og takker deg for alt i Jesu navn.